Jeg heter Esther Vehus og representerer samme organisasjon som Jon Olav. Og mitt vitnesbyrd det å fortelle litt om dette, hvordan det å være ute på felten og komme i kontakt med jøder og være med og hjelpe dem hjem. Det et privilegium. Staten ble opprettet, en jødisk stat, og det hadde vært jøder i landet før, og noen hadde kommet hjem, men nå åpnet det en mulighet for jøder fra hele verden til å komme hjem. Og det var forutsagt i skriftene. Jeg skal bare lese noen få av de ordene som det står, for eksempel i Jesajas 43, vers 5 og 6. «Frykt ikke, for jeg med deg. Jeg skal hente din ett fra øst, og jeg skal samle deg fra vest. Jeg vil si til nord, gi dem fra deg, og til sør, hold dem ikke tilbake. Før mine sønner tilbake, langt bortefra, og mine døtre fra jordens ende.» Og så et par vers fra Esekiel 39, vers 27 og til 29. «Når jeg fører dem tilbake fra folkene, og samler dem fra deres fienders land, og jeg helliger meg midt iblant dem for øynene på mange folkeslag, da skal de kjenne at jeg Herren deres Gud, som førte dem i fangenskap blant folkeslagene, men som også samlet dem til sitt land, og ikke lot noen av dem være igjen der lenger. Jeg skal ikke mer skjule mitt åsyn for dem, for jeg skal utøse min ånd over Israels hus, sier Herren Gud. Gud gjør verket, det står tydelig her, men han trenger hender og føtter, som han ofte gjør, når det noe i Guds rike som skal skje. Og Ebenezer, de har helt fra starten av hatt mange frivillige som med i dette arbeidet. Jeremias taler om at Gud skal kalle på fiskere, og de skal fiske de hjem, og så står det også at han skal kalle på jegere, så skal jage de. Og det min bønn og mitt håp at så mange som mulig kommer mens det fiskernes i tid. Og for en del år tilbake så kjente jeg at Gud kalte meg til å være blant fiskerne. Og jeg kom på en base i Ukraina i Odessa. Den var opprettet i 91. Og mot alle odds så hadde de fått til skipsruter som gikk mellom Odessa og Haifa. Det var et stort skip som gikk. Organisasjonen eide ikke det, men kjøpte plasser ombord. Og det tok 3,5 døgn fra Odessa til Haifa. Vi var små team som gikk hjem til jødiske familier. Vi delte skriftene med dem, og vi sa til dem, hvis du ønsker til å gjøre aliyah, reise hjem til Israel, så vi her for å hjelpe deg praktisk, og organisasjonen kan støtte økonomisk. Vi arbeider nært sammen med Jewish Agency. Og mange hadde det ønsket, men det er en stor beslutning å ta. Og vi hjelpte dem praktisk. Vi pakket bagasje, vi bærer ned, vi tar imot dem på havnen, og med å passe på kjæledyrene så de kunne ha med seg, hunder og katter i bur, og de sto på bildekk, og der var det ganske livligt. En dag så sto jeg på havnebygget i Odessa og så når alle disse kom. Det var ca. 300 stykk, og jeg tenkte på Moses når han førte folket ut av Egypt, det første Exodus, og nå det andre Exodus som foregår. Og jeg så ned på denne store flokken, og det grep meg veldig. Og så tenkte jeg, skal tro om de der, alle de som Jeremia snakker om, skal komme? For jeg visste at det sto noe i Jeremia som det. Og så hadde jeg en liten bibel i ryggsekken, og lette meg fram, for jeg var ikke helt sikker hvor det sto. Men så fant jeg det i Jeremias 31, vers 8. «Se, jeg skal føre dem fra landet i nord, og samle dem fra jordens ytterste ender. Blant dem det både blinde og lamme, en kvinne som med barn, og en som har fødselsveier. Sammen de en stor folkemengde som vender tilbake.» Å
Og så kunne jeg løfte blikket ifra boka og ned på havnen, og så så jeg det samme bildet. Det ble en veldig sterk opplevelse for meg, at Guds ord så til de grader går i oppfyllelse og så detaljert. De var der, de blinde, som kom med hvite stokk, eller en kunne se de hadde noe med øynene. Det var alltid noen lamme som satt i rullestol, og så frivillige med bar de ombord, og det var en høy landgang, sånn at de tippte ofte litt bakover, og jeg tenkte, å, må ikke dette ut? Og det gjorde de ikke. Og så var det gravide kvinner, og det hendte at det var kvinner med fødselsveier ute på havet, og det var samtidig med storm. Så jeg hadde bare lyst til å oppmuntre og si at Guds ord, det er til stoler på. Han står bak ordet sitt, og vi får se i våre dager at det går i oppfyllelse. Og så nevnte Jon Olav dette med forbønn. Vi erfarer at det at Guds ord går i oppfyllelse, at jødene kommer hjem, det vekker også motstand fra den åndelige verden. Og vi skal møte åndelig motstand med åndelige våpen, og bønn er et av de våpnene. Ebenezer har en omfattende forbønnstjeneste, så dekker store deler av verden. Og vi har bønnegrupper og bønnepartnere her i Norge. Hvis du er interessert i det, eller å være involvert i arbeidet, for mer informasjon, så vær så god, henvend deg ved bokordet etterpå. Og så har jeg bare lyst til å avslutte med Jeremias 31:10. Hør Herrens ord, dere folkeslag, og forkynde for fjerne kyster og si, han som spredte Israel, han skal samle ham, og han skal vokte ham som en hyrde vokter sin flokk. Og jeg tror det er det vi gjør i kveld. Vi forkynner ved fjerne kyster. Jærstrendene, de må jo være temmelig fjerne med utgangspunkt i Jerusalem. Han som spredte Israel, han skal samle dem, og han skal vokte dem som en hyrde vokter sin flokk. Takk.